Lukkedal som har til den og fører den. Reviserer gutten fra Haugesund, Magnus Sinnes i Gjerløpene. Prøver seg litt. Hans-Christian Fløystad nummer 2 her bak Fredrik Korin og Fisse Hansjon fra Sjalve nummer 3.
I fjerde posisjon så det vel Julands langdistanseløper hjemmelaget Magnus Bevik som ligger. Vi ser at Kovir står av og overlater teten og jobben til Hans Christian Frøystad og hans klubbekamerat senere Amelesum Kristiansson. Og ut på oppløpen med de to sjalveguttene i tet, og det løpes hardt bak i øyn. Men hvem har mest krefter? Det ser ut som det blir senere. Kameleson Fisahasion, som har mest å gå på her på de siste metrene, og går frem og tar seieren på uoffisielle 3.43. Emilie sto igjen her. Ja, sikkert litt dobbelt opp. Vi har jentene av gården her. Det er med seg dette jentene i barnet 3. Malin Edland fra Larvik-Tur. Og fortfarlig. Han er 15 år, har løpt 2.60 i går i år. Og, det er bra da, hvis han når igjen de svingen. Det gjør han. Som passer av Martin Emil Bors kommer nest i. Den er 2.80. Det blir jo perfekt der da, hvis jeg ikke blir, hvis jeg ikke gikk for fort. Løp under 2.20 da. Jeg henger på. Så si passeringen, du rydder. Så da kommer du om her, i det 400 meter. Emilie, det er der. Begge. Vi passerer av 65 sekunder her. 67. Så Frida Torsås kommer på skuldrene her, og går frem og tar til. Frida Torsås er så bra til å være 7-50. Hvem som er 15 år, og hvem er det her? Så det er en Edland, eller? Det er jo som er god. Du får ikke noe. Jeg får ikke noe. Jeg får ikke tida. Ok. Bra start. Var det ingenting bra? Jo da. Bare, ja. Hold med en. Han løper ikke for fort, tror jeg. Hold med. Perfekt. Nå er det spennende Tønnesen som har tatt kommandoen i denne feltet. På jul er det vel Ola Jenniske igjen av Herkles. Kom her, Fredrik! Kom her, Fredrik! Kom her, Fredrik! Skjønn deg på! 56 sekunder. Nå må han jobbe. Han må det. Det er så tungt, det. Et 14. Nå, hvis de der kommer nå, vet du. Det ser vi at Ola Jenniske tar over til på båten langs siden her. I det 600 meter CLS. 1.28.5. Det er bra. Mamma! Og en forholdsvis god uke bakover for Ola Jennes gerende på Herkeles rett og slett på oppløpet, men det spurte sammen så han må ha litt ekstra på null på Ola, og det er det som er. Kom igjen, Fredrik!
Kom igjen. Kom igjen nå! Kom igjen, Fredrik! Kom igjen, over!